Jeg følger ansiktet ditt, alle linjene som jeg ser. De er så vakre i mine øyne, om det syns de liten kråketer. Men det smil når du ler. Ekte er hva ditt ansikt er, naturlig, og jeg vil ha mer. Av dine øyne og din munn og ditt mjuke skinn, det er alt som jeg ber. Så havn rundt meg, ta meg inn i din kropp, låt meg få elske deg. Og gi aldri opp. Om din kropp er slapp, om valkar visas dine, klea som du kler deg, er du fremdeles like heit, du er som et vidunder. Om du kyss meg varsamt, så er du som en flod. Kjærlek flaum gjennom deg, meg, og din heite flamme brenn som varmen i ei bastubod. Du får meg til å skjelve, slapp bli min kropp i dine gode varmer. Det er så forunderlig hvor du får meg på topp. Det er så sant som du er, ei fristerinne til besvær. Jeg er som kula som flyg til et mål langt der ute, og du skaut mitt gevær. Det er hva din kjærleik gjør så mykje godt med meg. Jeg veit ikke om jeg tør sie at jeg elsker deg.